stedene, og at det har møtt opp ganske bra med folk denne høstdagen, og også her at det en æresvakt for Vålerenga-spillerne som kommer inn, de nykronede seriemesterne som da tar turen til Trondheim. Elise Torsnes, hun applauderer de frammøtte, og så får vi se da om det blir en dag i solskinnet for hjemmelaget Rosenborg når de nok ganske revansjesugne kommer ut og skal møte denne gjengen som har kunnet feire i løpet av forrige helg, og feiringen den varte også en stund, har vi hørt rykter om, og sånn skal det være når man skal feire et serigull. Men nå er det fullt fokus på dette oppgjøret, som ikke minst en generalprøve til neste lørdags cupfinale, Karl-Erik. Ja, det flere veldig interessante poenger og viktige ting, selv om denne kampen her hadde vi håpet da, kanskje vi nøytrale, at det skulle bli en ren seriefinale, men det så mye på spill her for Rosenborg, så handler det om å spille for plassen i Champions League. Det et uttalt mål. Det vil være en fiasko hvis ikke klarer det, rett og slett med det budsjettet og de forutsetningene Rosenborg har. Og så det jo forsmaken på neste ukes cupfinale, så her det mye å glede seg til. Ja, det vakre toner i bakgrunnen på Lerkendal. Vi skal ta en liten titt på lagoppstillingene her underveis også, mens Åge Aleksandersen skal få lov til å synge. Men dette Vålerenga, og her det tre endringer fra den forrige startoppstillingen, hvor de sikret da seriegullet hjemme mot Stabæk, vant 3-1, ut med tre bærebjelker i Sævik, Bjelde og Pettersen, Karl-Erik. Ja, vi var litt spente før vi fikk lagoppstillingen til Vålerenga, men for Vålerenga også så handler dette om en kamp de ønsker ikke tape, for da har de tatt det gullet fair and square. Vi vet at Rosenborg har fratatt ett poeng, som gjør at det har vært litt, det ligger litt vaker. Mimmi Löwenius VM her, hun starter, hun har masse energi, men de sparer altså Selma Pettersen, Thea Bilde og Karina Sævik. Det tre spillere som helt sikre på at kommer til å starte neste kamp. Disse to lagene møtes. Og her har vi da Rosenborg. Her det bare en endring fra den forrige startoppstillingen, hvor det ble et skuffende 1-1 resultat borte mot LSK Kvinner. Selma Sol Magnusdottir, hun ute. Inn kommer Elin Sørum. Her det mye offensiv slagkraft, men vi lurer litt på hvordan det har blitt komponert utover denne høsten, for det har jo kladda voldsomt for Rosenborg. De har egentlig kastet bort serigullet. Ja, vi har jo egentlig vært vant til å se Rosenborg over flere sesonger nå med en ganske sånn stabil elver. Det har jo vært en av utfordringene her til at de har måttet gjøre en del endringer. Jøsendal spilte sentral midtbane sitt sammen med Joramo. Nå hun tilbake på mer vant venstre kant. Det betyr at Sørum, som overraskende ble benket sist mot LSK Kvinner, tilbake i elveren, og det føles som en sterkere elver, sånn som vi ser det utenfra i hvert fall. Lagen gjør seg klare, det gjør også trenerne, og du, Erik. Ja, det en herlig spenning nede på sidelinjen her, Steinar Lein. Hva hovedbudskapet du har sagt til dine spillere i dag? Nei, gå ut på det med mot og vilje og tæl og vise at vi et bedre fotballlag enn vi har vist det siste, så vi går all in. Det godt å høre. Vi skal også ta med oss Nils Lekstra her, Vålerengas trener. Hva du aller mest spent på i dag? Jeg spent på hvordan styrkeforholdet mellom lagene. Nå det en stund siden vi har spilt mot Rosenborg, så hvordan vi og Rosenborg står mot hverandre nå, det jeg spent på. Det altså vi veldig spennende på. Takk skal du ha. Sola skinner på Lerkendal. Det siste toppserierunde, og vi får se da hvem som avslutter med stil. Ja, det et Vålerenga-lag som egentlig kan slappe ganske av da, mens dagens motstander Rosenborg, som man har vært inne på i studio, men det kan være greit å gjenta for de som har skudd på TV-en og sett på akkurat nå, de må holde LSK Kvinner bak seg, og det gjør de ved å vinne i dag, også for den kampen som skjer i Bergen mellom Brann og LSK Kvinner. Den får leve sitt eget liv, men vi skal holde dere oppdatert på hvordan det går i den kampen. Mimmi Matilda Löwenius VM, hun kan gjøre kunststykket og vinne serien. Hun kan få sølv med LSK Kvinner, og hun kan vinne cupfinale samme sesong. Det tror jeg ikke har skjedd mange ganger i norsk fotballs historie, men send meg en e-post hvis dere har noen eksempler på det tilsvarende. Löwenius VM nummer 13 ser at vi ligger litt lenger foran her enn det man gjør i Bergen, hvor spillerne gjør seg klare. Vi i gang på Lerkendal. På disse bildene ser det som en ganske god matte, men jeg tror de bildene lyver litt, for at for det første så det er litt mørkere ute på gresset enn det kanskje kan se ut til, og så det også rett og
og slett en del, det ser nesten ut som is på gressteppet her, Kalle. Det ser ganske hardt og glatt ut for Minde og kompani. Ja, jeg var nede der og sjekket for ikke så lenge siden, og det litt hardt, og vi ser det veldig tydelig. Det en stor forskjell på der hvor solen har kommet igjennom og begynt å varme banen litt, så det mykere. Så Vålinga har snakket med benken der, de var veldig fornøyde med at det var mykt. Ja, skal vi se her. Ja da, det gjør det. Det Jøsdal som kjører på I angrep, og de varter opp med et hjørnespark her etter få sekunder hjemmelaget. Ja, vi midt I en dyp analysehag av gressteppet, men det mykere I hvert fall der hvor gresset, nei, hvor sola har vært kommet litt igjennom, så det kommer til å bli veldig fine spilleforhold. Matta jo grønn og fin, og det jevnt ut på her, så det flotte spilleforhold nok en gang på Lerkendal. Hjørnesparket, det tas av Elin Sørum. Vær oppmerksom på Hørte her inne med nummer 13, målfarlig midtstopper, 4 seriemål denne sesongen. Mot Hørte, den ballen bare blir liggende, og så kommer avslutningen, og så får Tompkins en hånd på den. Jalen Tompkins, amerikaneren som virker som et førstevalg I løpet av denne høsten for Leksrød og hans gjeng. Ja, Guro Pettersen også ute med litt småskade, så hun ikke med I troppen heller. Men her ser vi at disse dødballene til Rosenborg blir slått konsekvent da, mot Sara Hørte. Jo suveren I lufta, den høyreste midtstopperen. Så kan vi også legge merke til på disse bildene med ballen, for det virker liksom som liksom, den sklir litt opp på gressmatta her. Den triller ikke på vanlig måte. Litt rart det her at det skal være på den måten, men sånn det. Som det ble sagt tidligere, likt for begge lag. Så da får man bare se hvem som behersker det aller best. Det Lindvikius som trår til sentralt på midten for Vålerenga. Ender opp med utspill fra den danske landslagskeeper Lene Christensen. Her sitter Leksrød, som har gjort som Jack Maigård Jensen og leder Vålerenga til serigull. Og det kan jo bli en fantastisk sesong hvis de skal også vinne cupfinalen på Ullevål stadion. Også da lørdag om en uke, da Rosenborg motstandere. Jeg var nede og var litt mulvarp her før kampstart og snakket litt med de ulike folk nede. Og han var ikke noe tvil om at Vålinga og benken var veldig fornøyde med at de avgjorde det sist. De glad for at de slipper å dra opp hit og ha presset på seg. Ser også at Vålinga legger seg litt ned da I 5-4-1. Ofte vi ser dem I press I 5-3-2. Rogic som en av spissene litt skjevt offensivt da. Dropper ned høyre. Så da litt sånn som vi så dem gjorde I Champions League playoffen mot Real Madrid da. Så vi ser om de endrer seg litt I andre gangen. Har fått litt hint om det at kanskje det blir en mer 4-5-3-2 I presset sitt I andre gangen. Men vi får se da. Kampene lever litt sitt eget liv. Det har skjedd ting I Bergen. Og det ting som ikke hjemmelaget kommer til å like. For følg med her. Det dødball til LSK. Og så sitter den I nettet. Det ikke spilt 2 minutter engang. Det Dirdal som sist på den. Skåret også mot Rosenborg I forrige serierunde. Det Dirdal som banker den opp, og det jo hverken hjemmelaget her på Lerkendal eller hjemmelaget I Bergen fornøyd med det. Vi vet at Brann og Martin Ho, da, som har hatt en fantastisk periode da han kom til klubben, var ekstremt misfornøyd med prestasjonen mot Lyn I serien. De har jo disse Champions League-kampene som betyr jo ekstremt mye, men samtidig så jo de opptatt av å fullføre med stil og få en god... Ikke slippe seg helt ned heller I seriekampene, så jeg vet at de stilte sterkt lag I dag I Brann. Det ikke noe sånn at de legger seg ned og venter på en Champions League-kamp på onsdag, som selvfølgelig mye viktigere for dem som klubb. Men litt ligger det kanskje I bakhodet. Men det resultatet I Bergen, det krise for Rosenborg, rett og slett sånn tabellmessig. Litt krise også her for Vålerenga med tanke på en cupfinale neste uke. At vi har en spiller som ligger nede med skade, og det selveste kapteinen med Sigurd Ardottir, som får den rett I hodet fra kort hold, og det litt sånn potensielt hjernelystelsmateriale. Se, her ikke forberedt I det hele tatt, og så det vel Janni Thomsen eller Torsnes som bare sparker den knallhardt, så går den dessverre I hodet på islendingen. Ja, Janni Thomsen som skal klarere den, og det jo selvfølgelig bare et uheld. Og vi har jo hatt noen episoder med dette her da.
spesielt når man får ballen i hodet fra kort hold, gjerne fra siden som vi ser hun får der. Ja, synes jo den går litt med vinkel oppover, så kanskje snisen eier litt mer, og kanskje litt mer vondt på øret, eller hvis den treffer rett inn I tinningen sidehodet der, så det ikke så veldig positivt. Hun tar I hvert fall ingen sjanser, og det godt å se at hun får god behandling. Godt ettersyn. Ja, når islendingen ligger nede, da gjør det vondt. Den oppe igjen her, kaptein til Vålerenga med 56 landskamper for Island. På Lerkendal mellom Rosenborg og Vålerenga. Det var 1-0 til LSK I Bergen på Stemmemyren, men det skal vi se ganske raskt her at det har endret seg, og det en flott scoring som vi skal se på nå. Engelsvik som tres opp I mellomrom her, og så gjør hun dette. Og der det 1-1. Ja, skjer ting her også. Ja, her Rosenborg som I angrep, og så det blåst. Det frispark til Vålerenga. Det har skjedd veldig mye her I starten av avslutningen av toppserien. Vi skal snart over på NRK 2. Det skal fortsettes med alpint på NRK 1. I det vi ser hvorfor det ble et frispark her for Vålerenga. Vi fortsetter her bare på NRK 2 om cirka ett minutt. Og for de av dere som eventuelt har lyst til å ta en liten titt på hvordan det går I kampen mellom Brann og LSK kvinner, så kan dere se den på våre kollegaer og venner I TV 2, på TV 2 Play og TV 2 Sport 1. Kan dere få med dere alt som skal foregå her I slutten av toppserien. Men så da på NRK, så fortsetter vi snart bare på NRK 2. Janni Thomsen utfordrer via Jøsendal og hjørnespark til bortelaget. Skal vi se hva de klarer å varte opp med. Ble en halvveis sjanse for Rosenborg da de hadde hjørnespark her tidlig I kampen. Thomsen som skal ut for å ta den. Torsnes der oppe. 207 toppseriemål på Elise Torsnes. Søker mot bakerste stolpe her. Skal få med oss hjørnesparket til Thomsen. Prøver å kjøre en variant der. Kommer aldri ut til Stine Brekken. Og så kan Rosenborg her komme på en overgangsmulighet. Får ikke noe frispark der Camilla Lindberg. Da blir det alpint på NRK 1, og så fortsetter vi med fotball og toppserieavslutning, prestisjeoppgjør. Og viktig med tanke på mesterligakvalifisering, Lerkendal åstedet, Vålerenga mot Rosenborg på NRK 2. Ja, og så bruker de lang tid her, Harviken. Hørte der for å snappe opp den. Foran Levenius. Laget samlet nå. Ikke kompakt her. Jøsendal til Joramo. Ja, det et godt innlegg det. Men det vanskelig å få den hardt og presist videre på mål der for Nautnes. Fornøyd med forsøket I hvert fall. Ja, jeg tror den fornøyd med passningen. Smart slått inn den bak ryggen til, ligger på blindsiden til Lise Torsnes. Nautnes og Camilla Lindberg som bytter litt plasser her, som ligger inn som speedpiss og ut til høyre. Passert 10 minutter
på Lerkendal, 0-0 mellom Rosenborg og Vålerenga, 1-1 i kampen mellom Brann og LSK Kvinner. Det betyr at akkurat nå så har Vålerenga 60 poeng, Rosenborg på andre plass er 56, LSK Kvinner har 55, men en liten periode der så var jo LSK faktisk oppe på en andre plass. Men så utlignet Engesvik for Brann. Her det Tomkins med en svag passning. Rett i beina på Sørum. Prøver å spille gjennom Andreasen her. Det skal være et frispark til bortlaget. Det blir det også. Blåser både i fløyta og assistentdommeren opp med flagget mot Andreasen. Ja, klarer i hvert fall Rosenborg å komme seg inn i det mellomrommet som de leter så mye etter da. Da kommer den siste stikkeren, men Mikaela Kovacs er våken. Først inn, skjermer ut, og frisparket er riktig. Ja, det er svagt frispilt der av Hørte. Prøvde å finne Minde der ute. Her kommer Vålerenga og Thomsen. Skåret et vakkert mål i hjemmemøtet mot Stabæk i forrige serierunde. Må ikke gi den danske landslagsspilleren mye plass her hjemmelaget. Som utfordrer her fremover i stedet for. Og forsøket fremover mot Nautnes fra Jøsendal blir litt vanskelig. Vålerenga i overtall der. Rett utenfor egen 16 meter. Det er Vikkus som finner Thomsen. Da stikker Løvenius. Her er Harviken. Finner Minde. Sånn det går bra med Sigurdar Dotter her heldigvis. Fikk en smell i hodet for noen minutter siden. Måtte ut å ta seg en liten timeout. Ja, veldig godt å se. Det er alltid litt sånn ekkelt når man ser spillere ligge nede og med hodeskader av ulike grunner. Det er ikke noe hyggelig. Jeg synes Rosenborg sliter i frispillingen, og jeg synes jeg har sett det i lengre periode. Så det mot LSK kvinner sist også inn i LSK-hallen, at når motstanderen begynner å presse litt høyt, da har jo Vålinga lagt seg litt lavere her, og hatt en litt sånn defensiv inngang til kampen i formasjonen sin, men når de først nærmer seg, så synes jeg de virker utrygge bak der med ballen, Rosenborg-spillerne. Og gjør enkle feil. Ja, det et lag som under Steinar Leins ledelse nå utover høsten har kastet bort mange poeng, har tatt 3 av de 12 siste mulige poengene, mens Løvenius Veum og Vålerenga har gjort det de skal. Derfor er Vålerenga seriemestre og ikke male Lillås Ness og Rosenborg. Ja, de føler nok at de har gitt det litt bort, Rosenborg. De var jo i så god posisjon. Ja, tenk hvis Rosenborg skulle ende på en tredjeplass og tape cupfinalen. Da er jo denne sesongen en sportslig katastrofe i forhold til hvordan det så ut her tidligere. Ja, men det helt riktig å stille seg spørsmål. Hva skjer i Rosenborg da, hvis det blir sånn? Fotball er ekstremt resultatorientert, og man må prøve å holde tunga rett i munnen, og spesielt de som jobber i klubben selvfølgelig. Men det har vært en liksom, tendens over tid, som vi hørte vi snakket om litt før kampen også, at liksom, Rosenborg har vært et lag som svikter litt når det gjelder. Og med de forutsetningene, med det budsjettet, nå har de fått så god tid. Jeg synes jo egentlig år for år så har Rosenborg måtte framstått så altså bedre og bedre i spillet sitt, i spillmodellen sin, tryggere i frispillingen. Men allikevel i år så har de på en måte plutselig fått en negativ kurve da. Og da må man spørre seg hvorfor har det skjedd. For laget er jo bunnsolid. Tappet jo serien på målforskjell til Vålerenga i 2020. Så ble det andreplass også i 2021. Da var det 4 poeng bak Sandviken. Og i fjor så ble det tredjeplass. Her får de i hvert fall utspill fra Lene Kristensen. Og det er det som er viktig her for Rosenborg sin del. Altså så stor klubb på kvinnesiden også som det har blitt nå. Fusjonert inn i Rosenborg ballklubb og er liksom i det forplikter litt også. Med det budsjettet, så de var utenfor Europa, Steinar Lein. De var utenfor Europa i fjor. Det er krise i seg selv, men 2 år på rad utenfor Europa og få muligheten til å spille, få den reisen som Brann har nå, det vil være krise, rett og slett. Jeg har jo opplevd sine største klubber, største kvelder, denne klubben i Europa. Og de drømmer jo om at det kan skje noe tilsvarende på kvinnesiden.
akkurat nå, så de inne hvis dette holder seg. De kan spille kvalifisering da neste år. Her Vålerenga Levenius som gjør det der bra, sterk. Der står Hørte, holder under kontroll. Men så klareringen da. Gir en liten gratis mulighet til bortelaget. Torsnes, den passningen der ikke veldig kompispassning til Kovac. Og så har flagget kommet opp her på Thomsen. Så ikke helt enig ut i den avgjørelsen der, dansken. Men ok, vi ser. Ja, henger litt igjen. Er rett og slett sløv der, Janne Thomsen. Her forventer ikke at den ballen skal bli... Det blir en slags klarering, og derfor den ikke var helt klar. Som angrepsspiller så må du følge med linja ut. Være på riktig side. Tilfelle de ballene blir slått, det... Da ikke forsvaret helt klare for å stoppe deg. Oppgave akkurat nå for Rosenborg mot 10 Vålerenga-spillere bak ballen. Ligger kompakt. Små avstander. Kløner de det til her. Så blir det vel, ja, er et avslutningsforsøk fra Minde. Det var ment som et innlegg fra 31-åringen. Med over 100 landskamper for Norge. Har møtt opp et bra publikumsantall her så langt, synes jeg. Det er et par tusen som har kommet til Lerkendal for å se toppserieavslutningen. I tross for at det ikke er et seriemesterskap som kan vinnes for hjemmelaget. Ja, klart at når Rosenborg satt opp denne kampen her på Lerkendal, så hadde de nok en klar ambisjon om at de skulle feire et seriegull. Klubbens første da, som Rosenborg ballklubb for kvinnene. På Lerkendal, det hadde jo vært en historisk kveld, og helt sikkert da hadde nok vært noen tusen til her også. Det skal du ikke se bort ifra. Har jo rekorden i toppserien på over 10.000. Det er vel også over 11.000 så vidt her. Det er Rosenborg som kan utfordre, da rygger Vålerenga. Tidlig innlegg mot Torsnes, som får den halvveis unna. Rogic, som mister. Kaptein Ness. Lindberg som trekker ut på kanten. Jøsendal utfordrer. Slå til inn med sin gode venstre fot. Tennebø la bare den gli forbi seg. Og det lurt. Bruker litt tid og får også kaste. Ja, fantastisk innlegg fra Anna Jøsendal. Timingen var litt for fort der, for jeg leser ikke kjapt nok de spillerne som bør være inne i feltet. Og møte det innlegget. Jeg har ikke slått i helt perfekt område. Sørum, passning til Andreasen som er så flink til å finne akkurat dette rommet. Her kommer Rosenborg ved Lindberg som går over ende. Den er interessant den der, og det er noe berøring. Og Lindberg blir liggende, kommer innlegget igjen fra Rosenborg. Ja, Minde så ut om hun skulle til å lade børsa der. Her er det Joramo til Ness. Fine kombinasjoner her av hjemmelaget. Innlegget fra kapteinen. Legges ut fra Brekken. Her er dette beina til Minde.
Andreasen heier opp mulighetene sine her. Juramo har Viken og Linde. Ja, denne situasjonen med Camilla Lindberg her for et lite minutt siden. Skal vi se, Karl-Erik? Ja, hvor mye kontakt er det der da? Det fikk jo ballen i hvert fall, det er det ingen tvil om. Litt på foten. Ja, hvis bare Løvenus flytter seg litt der, så er det lettere å se også. Ja, det er fryktelig unødvendig da. Kovac å gå for den taklingen uansett. Har Lindberg på vei utover. Har egentlig kontroll på situasjonen. Jeg synes ikke så som et soleklart straffespark på den reprisen der, men langt unna treffer ball, i hvert fall Kovac. Ja, her kommer Rosenborg nå. Til noen målsjanse, men Minde snapper den opp til Sørum. Vi skal snart til Bergen vi, og se hva som foregår der. Så her er det Brann som er i angrep. Og inne foran mål så dukker etter hvert en tidligere englandsproff opp. Amalie Vevle Eikeland, som vel via en LSK kvinnerygg setter henne i mål. Og så har Brann snudd dette og leder 2-1 nå mot LSK kvinner. Noe som gjør at andreplassen og mulig mesterligakvalifisering for Rosenborg rykker nærmere. Og minner da om at kampen mellom Brann og LSK kvinner kan ses på TV 2 Sport 1. Hvor lenge var LSK kvinner i paradiset, Karl-Erik? Det var ikke mange sekunder før Brann slo tilbake, og nå har de snudd det. Ja, jeg skulle jo få et ordentlig inntrykk av den kampen, men jeg synes jo LSK kvinner har hatt en imponerende sesong. De har klart å blande seg inn i medaljekampen på den måten de har gjort. De hadde ingen forventet, kanskje nå de selv sa det litt sånn flåset i vinter, at vi skal ta sølv eller gule. Den ser vi i tabellen er... Fortsatt tid igjen her. Gode nyheter da, i hvert fall for Rosenborg, at Brann leder på hjemmebane. Det er litt sånn rart det da, at det plutselig må begynne å heie på det som er rivaler. Olai Tveten fikk jo spørsmål før kampen. Hvem er det hun vil ha med seg til Europa? Er det LSK kvinner eller Rosenborg? Det er jo ikke et enkelt svar, enkelt spørsmål det for en Vålerenga-spiller. Nei, kunne vel nesten ikke vært verre. Ingen er vel riktig rett til svaret? Nei, det er vel kanskje sånn det aller helst skulle vært. Så skulle de unngått å gå til offside, og også Rosenborg. Vi ser at den er klar. Lindberg som starter litt tidlig. Det er jo ikke tvil om at det er Rosenborg som styrer det her på Lerkendal. Jeg synes jo Vålinga har gitt dem litt initiativ i kampen med å legge seg litt lavere. Få se hvordan dette her utvikler seg i kampen. Det er også et veldig viktig poeng, interessant poeng i hvert fall, inn mot at det er en cupfinale. Om ikke lenge, om en ukes tid. Lagene kjenner litt på hverandre nå, det er lenge siden de møtte hverandre sist. Vi hørte jo snakke om det før kampen, at det er et blir jo noe de kommer til å evaluere veldig inn mot løpet av kampen her, inn mot den finalen. Kanskje det er inngangen de velger. At Løvenius kommer til å spille en nøkkelrolle i cupfinalen om en uke, det tror jeg på. Og se her, her gir hun Juramo en skikkelig luftetur, men slipper unna det gule kortet. Ja, det ser mer voldsomt ut enn det er. Hun stopper opp og... kolliderer litt inn i Løvenius der, Juramo. Lautene som er ute på løpetur, men upresist fra Lindberg. Som har nummer 10 på ryggen og trives jo egentlig best i en sånn 10-posisjon bak en spiss. Han har spilt en del midtspiss for Rosenborg denne høsten. Ja, de har ikke klart å finne liksom de rette posisjonene, rette konstellasjonen. Offensivt spesielt, bakfireren har jo vært tilnærmet lik stort sett hver gang for Rosenborg, men det er jo det fremover da, som er inne på. Og for Lindeberg så konkurrerer hun mot Andreasen. Da er hun litt sånn i en vanskelig situasjon da, for der er Andreasen ganske selvskreven i den hengende spissrollen. Hun har ballen der.
Så er det Rogic som mister. Ikke noe frispark, blir liggende Felicia Rogic. Jøsendal til Andreasen. Det er et godt innlegg. Der kommer Kovac. Rett i beina til Jøsendal som holder seg på riktig side. Det har kommet innlegg mange ganger her, Anna Jøsendal. Med nummer 11 bak på drakta. Igjen her mot Janne Thomsen. Jeg tror at begge de to kommer til å spille på Ullevål stadion om en uke. Så her er en liten duell å legge merke til. Så stikker den der på baksiden av Thomsen. Det er lurt av Jøsendal. Kommer Thomsen på riktig side igjen. Vinde i støtte. Sørum ser etter innleggsmuligheten. Ut fra Kovac. Bare til Lindberg. Står bra etter her Rosenborg. Innlegget fra Ness mot Nautnes, som ikke får noe ordentlig treff på den. Og så er flagget oppe. Markert for en offside igjen inne foran keeper Tompkins. Ser litt det samme der. Er litt sløv der også Nautnes, da man ikke klarer å komme seg ut. Det skal ikke være noe overraskelse for en spiss at et innlegg kan bli slått når bekken igjen har ballen så høyt i banen. Selv om det går fort. Antageligvis må belage seg på en plass på benken. Under cupfinalen setter inn Selma Pettersen i stedet for den venstre wingback-posisjonen. Sigurd Dalotter. Beina til Brekken, kommer seg ikke forbi Joramo. Her er Andreasen. Skulle vel helst at Jøsendal er ute. Torsnes snapper den. Fint og rolig til Vikku. Skal vi se på Vålerenga. Her har de spilt av Rosenborg-presset. Levenius. Er sterk og god i de posisjonene der. Og her kommer Vålerenga. Dette kan bli farlig. Rogic har Tennebø inne foran mål her, Oslo-laget. Kommer Levenius også. Og så blir det hverken fugl eller fisk. Hverken Levenius eller Thomsen. Og da er det Rosenborg som kan komme i stedet for. Og så blir det misforståelse mellom Lindberg og Nautnes. Lindberg veldig oppgitt her, slår ut med armene ved flere anledninger i rundt den situasjonen. Så setter hun seg ned her, Mili Nautnes, også i det Janni Thomsen går i angrep og slår den ut over sidelinja. Ja, da får man kanskje forklaring på hvorfor hun ikke startet i bakrommet der da, som gjorde Camilla Lindberg så frustrert oppgitt. Tatt med høyre ankeren. Jeg husker å sette hvilken situasjon det kan ha vært i. Ikke gode nyheter, det er for Lein uansett. Nautnes har gjort 7 mål denne sesongen i toppserien. Et bak Jøsendal. I en sesong hvor man ikke akkurat har markert seg med en sånn typisk storskårer. Olaug Tveten, toppskårer med 13 mål bare. Et lite tema som vi skal snakke om senere i denne sendinga. Det er et lavt tall. Og 26 kamper. Ja, det har vært litt sånn de som har lå godt an tidlig på toppskårer i toppskårerese, de har jo på en måte stoppet helt opp da. Karina Sævik bøtta i mål tidlig. De har Ja, jeg tenkte jo på flere av toppskårene. Tenkte på Anna Åhjem i Lyn, kanskje? Ja, jeg driver og roter noen andre papirer her, men det er helt riktig. Ja. Og samme der, samme har skjedd der, at jeg ikke klarte å... Jeg har vært litt skadet da også, som selvfølgelig er en del av forklaringen, men det å... Jeg har ikke klart å pynte på som skårestatistikken sin nå, siste 3 månedene eller omtrent, så det er jo ganske betydelig full stans. Ja, en Anna Øyem fra Lyn, som følger TV 2, er på vei til Brann.
og som vi vet på vei bort fra Oslo-klubben, at det nye stoppestedet Bergen. Et brandlag som forsterker inn foran Mesterliga og neste års serie. Åh, den fæl fra Kristensen, rett i beina til Lovenius. Så ikke den komme, gir Vålerenga her en gratis mulighet. Tveten, vi snakker om toppskorere. Inn mot Rogic. Så det Ness som gir bort den. Lovenius. Her det dårlig forsvarsspill av Rosenborg. Thomsen kommer seg fri, blir holdt litt grann i drakta der før det skal skyte. Har jo en veldig fin høyrefot, Janni Thomsen. Lekkert mål, skrudde opp i krysset. Se på den her, Karl-Erik. Ser jo helt rolig ut her, Kristensen, men passningen, den jo grusom. Ja, det jo fryktelig naivt da. En på tre det på utsiden. Så små marginer. Det fint av Rosenborg, i hvert fall fram til Lindberg. Stopper det litt opp. Vålerenga spillerne kommer på riktig side. Sørum. Så var det vel også sånn at Åhjem faktisk har skåret for Lyn borte mot Arna Bjørne. Der hun også oppe på 13 mål. Samme som Tveten. Ja, det en lur passning til Andreasen. Får hun vente opp her da. Mot Torsnes. Her kommer Sigurd Arlotter. Og feier den unna til hjørnespark for Rosenborg. Passningen der lur. Godt løp også. Fortsatt med litt tunnel, og så Vålerenga-spillerne våkne nok. Ser ut som at det går greit med Nautnes da. Flytter de opp midtstopperne sine her. Selvfølgelig Harviken jo en av de spillerne man skal følge ekstra med. Sammen med midtstopperkollega Hørte. Ja, det er Hørte som har gjort mål i toppserien denne sesongen. Skal vi se her om det kan bli scoring nå for hjemmelaget, som ikke kommer til noe ordentlig avslutning, men får vel en dødballmulighet til. Vi lar utspillet der Vålerenga, får ikke det. Hjemmesparket til Rosenborg og Andreasen. Utoverskrudd. Ja, her kommer headingen, avslutning på mål i hvert fall. Tompkins kan bruke noen ekstra sekunder der, amerikaneren. Legger seg på ballen. Hadde ikke trengt det, for å si det, mildt. Slår disse cornerene litt likt fra begge sider da, med liksom feil fot. Vi er vant til at man slår innover skrudde cornere. Her er det venstre fra venstre og høyre fra høyre. Det betyr at man liksom legger den bare opp mot Sara Hørte, og du skal vinne sin duell. Som hun gjorde den på den corneren der. Fortsatt målløst på Lerkendal. Tre skåringer i Bergen i den andre kampen, som vi følger med spesiell interesse. Brannleder 2-1 over LSK kvinner. Sigurd Arlotter. Ser seg fremover i banen nå. Torsnes. Da det Brekken mot Lovenius. Så han ikke får noen kjempeberøring. Ender opp med utspill fra Kristensen. En god bevegelse der fra den nye norske landslagsspilleren. En del Vålerenga-supportere som har tatt turen til Lerkendal også. Gullflosshattene samlet fra hjemmebane forrige serierunde. Tenneve som mister til Joramo. Her kommer Jøsendal. Hun rask. Nå må Thomsen jobbe hjemover her. Jøsendal med nok et fint innlegg. Helt over mot Nautnes. Og Ness. Nærmest umulig oppgave for Andreasen å få den på mål.
fra så langt hold. Trondheim på motsatt side her. Gjør det de kan for å skape stemning på Lerkendal. I hvert fall akkurat nå er en andre plass som virker ganske sikker for hjemmelaget. Tveten som ser ut som hun sover litt grann. Overtar Sørum. Og Tvinnberg. Nest kommer i støtte. Jeg har ikke sett mye til de offensive Vålerenga-spillerne hittil i dag. Tveten vært lite involvert. Litt om der. Dommer Sangene. Blåser mot Sørum. For Stine Brekken. Skal vi se hva Vålerenga gjør nå. Litt dytting og litt kontakt er det, men Brekken gjør ganske mye ut av det da. Det ser veldig tydelig at hun mener hun skal ha frispark, og det blir det. Kjører opp omtrent alt det de har her Oslo-laget. Det er ballen. Torsnes står helt umarkert, helt ut mot høyre her. Det kommer en avslutning fra Sigurd Arlotter. Blir litt for trangt. Lempes inn fra Tveten. Vinner den andre duellen også. Og den tredje. Og ikke noe frispark her for Vålerenga. Da kommer Rosenborg på en overgangsmulighet. Andreasen til Lindberg. Inne foran mål er Nautnes. Men også mange Vålerenga spiller, så er det svak klarering. Og så kommer skuddet. Det er ikke akkurat noen målmaskin, Malines. Ett mål på sine snart 300 toppseriekamper. Men målet hennes kom faktisk mot Vålerenga for 10 år siden. Dette er et ålreit angrep. Det går veldig fort fremover for Rosenborg når de får muligheten, men de klarer ikke å få med seg så mange spillere. Her er stemmen litt bedre da, hvor Nautnes kommer seg helt inn i boksen. Så ser vi også at Jøsendal er inne der. Jeg synes det har vært litt utfordring til Rosenborg over flere ganger, at når de først innlegg kommer, så er ikke de inne i boksen på plass. Ja, Jøsendal har en veldig fin innleggsfot. Slår harde innlegg. Utoverskrudd, vanskelig for keeper å komme ut. Her er vi Tennebø. For Vålerenga blir litt isolert. Kan utfordre Ness på fart her. Mot 29-åringen. Han leser den situasjonen bra. Inne Sørum. Tilbake igjen til Ness. Men det er bare 3 Rosenborg-spillere her mot 4 Vålerenga-spillere. Og det kommer også flere. Det er litt overraskende at det ikke er mer full spiker fremover for Rosenborg her. Ja, men jeg synes jo det er litt sånn, kanskje en av de utfordringene til Rosenborg, at det har, kanskje en av grunnene kan være at de mister sine sansen, da, som var jo en veldig viktig spiller for dem. Ren høyrekant, selvskreven på den posisjonen, bra fart, lå ute der, lå høyt i banen, ga bredde, Nautnes eller Camilla Lindberg er ikke rene kanter, de er litt mer hybridspillere. Jeg synes de kanskje har mistet litt den typiske Rosenborg-spillet da, med kantspillet sitt og bekk og kant og innleggsspillet sitt. Dette blir jo alt for enkelt. Det er ikke jul helt enda. Begynner å nærme seg, men... Ja, det nærmer seg veldig. Litt veldig optimistisk der fra Sørum. Hadde vel bedre muligheter enn å skyte. Ganske upresset fra så langt hold. Ja, Leksrø, hva tror du han tenker er 5 minutter før pausen da? Har ikke skapt noe særlig i dag laget hans? Nei, det er klart at det er jo en litt sånn traust kampplan og kampinngang fra Rosenborg, det tror jeg. Nei, fra Vålerenga, beklager. Det, og det tror jeg de var klar over.
snakket med Klæbo og assistenten her nede før kampen. Han sa de valgte en litt sånn samme inngang som de hadde I bortekampet til mot Real Madrid, og det sier jo litt om og hva planen de hadde. 4-5-1 ligger lavt, tar litt kontringer. Så får vi se. Han sa, snakket også om at de kom til å endre litt I andre gang, så vi håper at det et litt offensivt Vålinga-lag som vil litt mer fremover. Men for Vålinga så handler det om å ikke tape kampen. Da har man vunnet serien på, måte, på alle mulige måter. Ja. Og seriemester det uansett, og fullt fortjent det. Men de har en cupfinale som vil bety så mye. Så det litt mind games inn mot den, den kampen også. Ja, sparer tre førstelagsspillere. Ses kanskje etter pause. Her kommer dødballen. Ut fra Kovac. Tveten som jager på topp. Ja, grunnen til at vi snakker om seriemesterskapet på denne måten jo at Rosenborg har blitt fratatt ett poeng på grunn av økonomisk administrativt rot. Hvis de hadde bundet her I dag 2-0, så hadde de faktisk blitt seriemestere hvis de hadde beholdt det ene poenget, men sånn ikke verden. Neida, det sånn som vi tar her, vi plukker, plukker Steff og Tompkins, men for oss så på en måte har ikke det så mye å si, men vi vet jo at for Vålinga spillerne sin del, så tror jeg den sitter litt inne, at de vet at de skal ikke gi Rosenborg den gleden og kunne si at ja, jeg hadde ikke vår administrasjon rota på den måten. Det klart at det jo ikke spillerne noe med, og det ikke spillerne til hverken Rosenborg eller Vålinga noe med. Men det å vinne på alle mulige måter, det tror jeg betyr faktisk litt for, for Vålinga også. Som kulla, det har de fått. Det har de fått, det utdelt. Ja. Og her kan de få en mulighet også. Det Brekken. Kommer Thomsen, kommer Tveten. Det blir litt lite konsist her for Oslo-laget. Vi står I hvert fall etter Sigurd Ardotter. Og Minde. Få hjelp av Harviken der. Klarer ikke å holde den I spill, Jøsendal. Venius, kan vi se Thomsen. Og litt drakta der til Joramo. Får også kaste. Ikke dårlig tid det her, Janne Thomsen. Nei. Slår med sin finne høyrefot. Ja, det et godt innlegg. Og Løvenius ikke så langt unna at hun får foten på den. Brekken, og så kommer avslutningen der fra Tennebø. Det en god mulighet. En av de største kampen det. Bør klare å få den litt I side for Kristensen her, og ikke bare rett inn I handsken hennes. Ja, se på det innlegget. Det jo smart inn foran Mali Nesta. Kommer Tennebø. Hun var veldig målfarlig. Hun også tidligere I sesongen. Kommer veldig rent på den, og uten å bli presset I kroppen. Så han klarer å få den litt til siden for Kristensen, da hadde det blitt ordentlig farlig. Han har ikke gjort mål I serien på tre måneder her, Tennebø. Nå kommer Jøsendal med farta si, innlegget nå da, ja det bedre! Torsnes og Kovac sklir over ende der inne, så det blåst. Kovac blir liggende litt, det tror jeg går bra. Ja, det blåst på grunn av frispark, eller fordi at det ligner med skade. Men her ser vi hva som skjer da, når det sprintes fra angrepsspillerne til, til Rosenborg, når Jøsendal kommer rundt på kanten. Blir det mye farligere med en gang. Ordentlig nære på det at hun får en liten touch på den ballen, og da hadde det fort endt opp I bak nettmaskene bak Tompkins. Det noteres. Eller spiller Sudoku. Handeliste. Jeg synes det så ut som en byttelapp. Kanskje kommer noen, jeg har vært inne på det. Kanskje det, vet du også at det vet at poengene for å holde flere spillere varme for Vålinga sin del. Disse spillerne som spesielt Tennebø og, og Brekken. Ja, som har spilt mye denne sesongen, men som ikke noen solklare førstevalg.
Alle er klare. Det legges til minimum 3 minutter på Lerkendal. 0-0. Her er det enorme rom for Tennebø hvis hun kan bli spilt bak neste her. Erin Sørum kommer over der, og rett i beina på Løvenius. Kommer hun forbi her da, Løvenius? Og så er Harviken der. Ja, det var nesten helt kopi det der av hva Christensen holdt på med tidligere. Serverer Mimmi Løvenius Veum. Som vel burde dratt den med seg rundt Christensen der. Ja, enig i det. Ja, den er fin fra Andreas. Tunnel på Brekken. Andreas Mensenfoten skyter. Og så går den via to Vålerenga-spillere. Og Vikus har klarert opp mot Løvenius, som blir i undertall. Nærmer seg slutten på Lerkendal. Målløst mellom Vålerenga og Rosenborg. Ikke mange store sjanser. Elin Tennebø med en farlig heading her fra god posisjon for noen minutter siden. Det er vel egentlig kampens største. Her kommer Andreasen. Thomsen foran Jøsendal. Joramo. Nautnes vil ha hjørnespark, mener at Tennebø var på den. Hun får ikke noe gehør fra assistentdommeren. Ja, skal vi se på den muligheten her da? Ja, fryktelig nei, sløft av Sørum da. Jeg er helt enig, dra med seg den på utsiden, for jeg tror hun kunne kommet seg rundt på utsiden til høyre for Christensen. Hun prøver å, jeg vet ikke om det blir så mellomting også, men prøver å avslutte på målet, eller bare så kippen forbi for å ta ned en selv. Det Rosenborg som har vært best der i banespillet, synes jeg. Men det Vålerenga som har hatt de to største mulighetene. Jeg ser på den der som en stor mulighet til Løvenius. Så hun ikke klarer å utnytte velge feil der, så det god mulighet. Vi tid til en siste mulighet her hjemmelaget da. Joramo til Ness. Der er det ikke mange i sort og hvitt. Da blir det utspill fra Tompkins. Rosenborgskaptein som har vært med på så mye for Trondheimsøren. Og Rosenborg, Løvenius Veum, oppgitt over seg selv, er jeg ganske sikker på over at hun ikke benyttet den sjansen i stad bedre enn det hun gjorde. Det er Rosenborg som spiller, men det er Vålerenga som har de store sjansene. Det er foreløpig 0-0 i kampen mellom 1 og 2 på tabellen for Joda, siden LSO kvinner ikke har klart å beholde ledelsen sin i Bergen og ligger nå under 2-1. Så er det Rosenborg som har et greit tak på denne andreplassen, som gir mulighet for mesterligaspill neste sesong. Lindberg og Nautnes med noen ord her. Var litt frustrert, Camilla Lindberg, for at ikke Nautnes fulgte en litt annen plan i en tidligere situasjon her. Nautnes som måtte ned med en liten skade, er opp igjen. Sigurd Arotter fikk ballen i hodet ganske tidlig, men ser ikke ut til at det har hatt noen ringvirkninger for henne så langt. Vi venter på det første målet i denne 27. og siste toppserierunden, hvor dette oppgjøret spilles på Lerkendal. Vi skal høre fra Eirik nede på indre bane. Står her med Camilla Lindberg, hva er dommen etter første omgang? Nei, jeg synes vi har ganske godt tak på dem. Det ser ikke ut som at de har vunnet serien akkurat, så jeg er veldig fornøyd med omgangen. Vi må bare få den ballen i mål, så ja. Hva legger du i det? Nei, det ser du også. Jeg trenger ikke si mer enn det. Og så er det en straffesituasjon der. Hvordan opplever du den? Ja, godt spørsmål, jeg husker ikke helt. Jeg føler jeg blir tatt, og så går jeg på instinkt og faller, men ja, opp til dommeren. Den er god, takk skal du ha. Vi skal også få inn Kovacs her. How do you see the first half? Yeah, I mean, it's a lot of defense from us. It would be a lot better if we can keep the ball, especially when we're winning it out of the back. I think we need to be more reactive when we're winning the ball, get into our positions, and then we can move forward. So it just needs to be quicker on our toes. I mean, they're fast, so. Lindberg just told me it doesn't look like you've won the league. What's your reflection on that one?
Yeah, I mean, we'll let the game talk, the points talk for themselves. So there's still 45 minutes to be played. That means nothing to us. We're just pushing forward and we're close to goals. They're close to goals. It's a tough battle. I mean, we have a different game plan than them. We don't need the points. So. Was it a penalty? Nay, I got ball first and then a big flop. So that's okay. I know they're looking for the points. They need it more than us. So. Thank you. Good luck. Yeah, thank you. Sendingen fra Toppserien sponses av Coop-dugnaden, støtte til aktiviteter for barn og unge. Fiken, regnskap og faktura for små bedrifter. Mitsubishi Electric, varmepumper og kjøleløsninger for proff- og privatmarkedet. Og lån til bedrifter fra Aprila Bank. En straffedebatt med ja, kanskje litt svake argument er kanskje det sportslige høydepunktet å ta med seg fra denne første omgangen fra Lerkendal. Det stender 0-0 mellom Rosenborg og Vålerenga. Og bare for å ta det, folkens. Alex, var det straffe? Nei. Fernvolden? Nope. Nei. Og hun sier at hun kjenner en touch og går ned på, på instinkt. Da har du kanskje noe i deg som, der du lukter litt på en filming hvis du kjenner kontakt, så ikke i nærheten. Når du skal sitte på kvileheimen om noen år, Løkberg, og fortelle barnebarna dine om den første omgangen fra Lerkendal, hva sitter du igjen med? Ingenting. Den har jeg mest sannsynlig glemt, for at jeg kommer til å se såpass mange fotballkamper i mellomtida som gir meg enda mer å huske og snakke om, så det har vært. Vi var såpass heldig en skuffende forestilling. Det er Rosenborg her som har på en måte invitert til fest, og Vålerenga gir dem ballen. Her, vær så god, vis oss hva dere kan. Og i 45 minutter nå så har de visst at de ikke kan så mye per dags dato i det etablerte angrepsspillet. Det stender 0-0, Ingrid, mellom Rosenborg og Vålerenga på Lerkendal stadion. Men jøye meg, det har skjedd ting i Bergen. Ja da, det har jo det. Der er det jo vært tre mål på LSK som åpner showet her, og det er Dirdal som får en retur, og så går han vel i Rola Mikalsen sine hender i tverra og i mål da. Det er selvmålet der, Alex. Det er selvmålet, fordi hun slår den opp i tverleggeren, og så går den tilbake i hånda inn i mål, så det er dessverre for henne mål. Og så se på klokka, bare 5 minutter spilt. Ja, og her er det jo Engesvik som har skårt mange sånne gode skudd i år, og gjør det igjen da, og det er jo lekkert og ikke selvmål, det her, for å si det sånn. Verdens beste trønder, de kaller han i der, og det var viktig for trønderne oppe på Lerkendal at de fikk litt hvilepuls. Alle disse andre kampene gjenger på TV2 parallelt med oss, og så er da Brann her snuttkampen. Nydelig innlegg. Nydelig innlegg av Signe som spiller inn til Amalie Eikeland da, og som setter den litt via en forsvarsspiller i LSK, men i mål da, og leder da 2-1 mot Lillestrøm, som nå ligger på en tredjeplass. Det er et nydelig angrep da. Nydelig spill av Brann der. Brann som altså skal flytte til Brann stadion fra Stemmemyren etter denne sesongen her. Mykje takk av ere Trond Moen og noen banker borte i Bergens område. Dette er tabellen sånn den ser ut akkurat nå, Alex, og det er status quo. Det er det, men det er så lite som skal vippe Rosenborg ned på en tredjeplass her. For det første så må de slippe inn et mål, så må LSK score, og det har de mulighet til. De har hatt muligheter mot Brann i den første omgangen her, så her er det ikke i nærheten av over. Så Rosenborg, de har hatt høye skuldre en stund, og de er ikke lave umiddelbart heller de neste 45. Ja, vi skal komme tilbake igjen til nettopp det, for det var en veldig skuffende første omgang, spesielt av Rosenborg, som har mest å spille for denne kampen. Bare minne også da om at disse to lagene møtes i cupfinalen, som vi sender her på NRK om nøyaktig en veke. Så det er litt av generalprøve der. Det blir spilt andre kamper, altså på TV2 her, Ingrid. Parallelt med oss, Arna Bjørnar møter Lyn. Hva er status der? Der leder Lyn 1-0, og det er jo nå delt toppskårer Rana Åhjem da, som setter den ballen veldig bra løp, og setter den perfekt da, i motsatt hjørne av keeperen. Anna Åhjem altså, som ifølge TV2 er på vei til Brann. Hun er på utgående kontrakt i Lyn, og ifølge da våre venner i Bergen klar for
Brann da fra neste sesong. Strålende mål med høyrebeina av Anna Åhjem. Hva sier du hvis hun blir toppskårer i toppserien 2023? For Lyn altså. Når du har andre lag som skårer over 60 mål, så spiller du på et Lynlag som skårer betydelig mindre, skårer halvparten, så blir du toppskårer i toppserien. Det der en no-brainer for Brann, en potensielt kjempesignering. Og jeg vet at for eksempel Alexander Strauss, tidligere Brann-trener nå I Bayern München, har sagt bare vent 2024, det Branns år, og jeg tror han kanskje inne på noe. Det altså Olai Tveten, og det din Åhjem da som deler toppskårertitlen, men vi altså en omgang igjen å spille. Hva så da med Røa? Nei, unnskyld, vi skal til Stabæk av Alsnes, Ingrid. Og det altså, hvis dere ser på der hjemme, og dere små barn, så nå må dere se litt vekk, for her det rett og slett gatevold. Ja, her det jo Omilsdotter som får seg en på trynet, på godt norsk, av Badou. Det jo veldig soleklart direkte rødt kort. Det det klareste jeg har sett, tror jeg, i toppserien noen gang. Og det blir vel sagt noe da, fra Omilsdotter fra I starten her, men en sånn oppførsel kan man ikke ha på en fotballbane. Nei, altså det blir sagt noe stort sett I hver eneste tette nærkamp på en fotballbane, og du kan ikke reagere på den måten her, og får en situasjon og sette lagvinnerne inn I, for at resten av omgangen fortsatte jo sånn her, da, der Stabæk da fikk fullstendig fritt spillerom innenfor all mål på bakre, og du ser de I oppløsning av Valsnes I den situasjonen her, inni egen boks, og Og verre skulle jo bli utover omgangen, og det fortsatt en omgang igjen da, der hun, etter å ha slått ned motstanderen, sitter igjen I garderoben og ville seg, og resten må utbære og prøve så godt han kan. Så kommer det dobling ikke så lenge etterpå. Ja, og det jo retur fra Siri Ervik, som kommer I kruse sine bein, og et fint mål med stolpinnen der på med venstrefoten. Så her leder jo da Stabæk 2-0, og ser ut til at det kan bli flere mål da, utover I andre omgang. Men altså, de skal spille kvalik. Altså, avsett på onsdag skal de spille kvalik mot Tromsø. Og på søndag. Hun har suspendert de, og serieåpninga neste år. Det, altså, alt annet kan du bare glemme. Det i hvert fall tre kamper. Og hun har spilt nesten rubb og stubb denne sesongen. Altså det en viktig brikke for Jon Arne Riise. Og så går de inn I kvaliken her, og så må de stokke om på hele kortstokken, fordi tieren deres ute. Det er Ingrid, det siste du vil da, I en sånn generalprøve, at du havner I en sånn situasjon der du får en så dårlig opplevelse som de jentene kommer til å få I andre gang, der du springer og jager og jobber og sliter, sant? Han vil ha kommet seg gjennom den her, kanskje få øvd på noe ting 11 mot 11 som de skulle ta med seg videre inn I kvaliken. Bare waste på grunn av den situasjonen. Dere kommer fra fotballgarderober, dere begge fotballspillere. Hva sier man til en spiller som gjør noe sånt, som da lagvenninne eller lagkompis? Det jo uakseptabel oppførsel uansett hvordan du vrir og vender på det. Det jo som vi pratet på at en uheldig stygg takling kan på en måte skje alle fotballspillere I løpet av en karriere, men da går man og sier unnskyld før man forlater banen. Men en sånn her oppførsel, det gjør man ikke, og det merkes jo også I en garderobe at man får ikke klapp på skulderen med en sånn situasjon. Det skal faktisk helt ærlig litt til å tilgi I sånne situasjoner. Det sitter litt langt inn, så du veldig på minussiden om å jobbe over tid for å komme deg I pluss igjen til lagvenninner eller lagkamerater. Men det I hvert fall ikke noen protester fra henne, det skal hun ha kredd for. Altså, hun går jo rett da, hun skjønner jo med en gang at dette rødt. Og man har sett noen situasjoner hvor folk mister huet, gjør sånt, får rødt og fortsetter å klage, fortsetter å gå opp I trynet på folk. Det gjør ikke, hun skjønner at dette klink med en gang. Så, og det du høres som en rar ting å si, for det burde jo være en selvfølge, men det jo utrolig nok ikke det, når det adrenalin overalt I kroppen. Vi skal til Oslo Vest, Røa, ta imot Åsane fra Bergen, Ingrid, og det Røa-kåner her. Yes, her står det også 1-0 til Røa. Det slått corner og De Corsi som sist på ballen, litt sånn... Klundrete mål, og det vel egentlig et selvmål her, for å gå mellom beina til keeper og inn, men det står nå I hvert fall 1-0 til Røa. Og se for en dans. Det ganske kult. Danser du sånn, Ingrid, da du var aktiv? Nei, du, det skal jeg ikke skryte på meg. Jeg hadde en veldig kjedelig feiring, så det der
artig å se at det noen som tør å bruke rytmen sin på, som dans. Når målet så støkt, så må du faktisk kompensere andre veien I feiringen. Ja, eller bør du skrinlegge den feiringen din gjennom større. Tenker jeg at de har jobbet godt I treningssituasjonen. Men Kristoffer, bare tenk på den kampen som vi nettopp har sett første omgangen av. Det var noe slappt over Rosenborg. Ja, det var noe av det vi snakket om før kampen, at det en del sånn ansvarsfraskrivelse. Her oppsummerende bildet på det, at etablert angrepsspill har vært bildet hele kampen, og så det, nei, kan ikke du ta ansvar og ta på deg press da? Så sender vi bare ballen videre, og så, nei, kan ikke du ta ansvar? Og her da, du nødt til å, for å kunne skape et overtall fremover I banen, så du nødt til å ta på deg press bakfra, og ta en risiko. Her ender jo opp med at Andreasen slår en ball til slutt på Lykke og Fromme, og så ender jo opp med en avslutning her som et bra bilde på kampen, men det etablerte angrepsspillet Rosenborg, det har vært veldig svagt, nettopp fordi at de ikke har vært dyktige nok til å ta ansvar bakfra I banen, ta på seg press, spill på høy nok risiko. Mm. Ordentlig 70% av en kamp fra Rosenborg, det ganske overleit fram til 25 meter enn kanskje, det overleit, liksom. Det er helt greit. Men ikke I nærheten av noe mer. Så vi ser jo hvorfor de har tatt 3 av 12 mulige poeng på de siste 4 før den matchen her. Det gjør jo det er noen bremser på her. Rosenborg-Vålerenga har vært en sjansefattig affære, rett og slett. Heimelaget må opp I ringa for å få en verdig avslutning på toppserien 2023. Sendingen fra toppserien sponses av Coop-dugnaden, støtte til aktiviteter for barn og unge. Fiken, regnskap og faktura for små bedrifter. Mitsubishi Electric, varmepumper og kjøleløsninger for proff- og privatmarkedet. Og lån til bedrifter fra Aprila Bank. Det planlagt på forhånd. Vi ønsker å gjøre alle spillerne våre maks klare til cupfinalen, og da styrer vi litt belastningen på dem. Den god, takk skal du ha. Og så har vi ofte, eller for ofte, så har vi avbrutt de for tidlig, I stedet for å etablere et litt lengre angrep på Rosenborg sin banehalvdel. Carina Sævik varmer intens stopp her ute I Lerkendal og Kulla. Hva skjer? Hun kommer inn nå I andre omgang for Mivje Levenius. Hvorfor det? Det planlagt på forhånd. Vi ønsker også å gjøre alle spillerne våre maks klare til cupfinalen, og da styrer vi litt belastningen på dem nå. Den god, takk skal du ha. Lykke til I andre omgang. Ja, det ting å rette på for begge lag her. Kanskje Carina Sævik kan komme inn og gjøre noe med det. 12 mål har hun I toppserien så langt, men har gått 7 seriekamper nå uten å score mål. Siste målet kom mot Åsane den 26. august, så da passer det jo bra å kunne score igjen for landslagsspilleren som har gjort mål I køppen etter det også. Men I serien så har det vært litt måltørke. Sævik som styrter I angrep. Og kan kanskje sørge for litt mer energi, for det har vært litt tamt ut på der fra begge lag, Kalle. Ja, det har vært det, men jeg tror de mistet oss litt energi med Mimmi ut, men som vi hører Lexo sier, det jo planlagte bytter, og her handler om en cupfinale som blir viktigere. Her Vålerenga som I angrep ved Tennebø. Skal vi se om vi kan få noen... Nei, vi konsentrerer oss om det som foregår ut på Lerkendals gressteppe. Sparket I gang, var dommen etter det I 45? Nei, så vi har jo ballen veldig mye. Det har kommet til veldig mye legg, og så har ikke klart å få til... Så har ikke klart å få til å fylte opp nok I boksen, så det handler litt om det. Så nå vi nære her. Ja, nei, så det handler litt om det å fortsette på å være god I duellspillet, og det jo vi som har ballen stort sett hele tiden, så få noe mer ut av det med å fortsette å slå gode legg og mer folk inn I boksen. Ja, det var jo noe som du sa her midtveis I omgangen, Kalle, flere folk I boksen, og det har vel kanskje vært litt bedring på det, for her kommer de styrtene inn flere. Ja, det utifra hva jeg sa I første gang, så skulle det bare mangle at det var noe de tok opp, og det jo selvfølgelig noe de sa også. Ja. Også. Og her skal vi se, og det en kjempemulighet for Cecilie Andreasen. Går den på utsiden av stolpen der da?
Men det mye sort og hvitt i nærheten av 16 meter nå. Ja, får ikke hoppe opp der, Nautnes. Nesten rart. Hun jo på rett plass. Endelig da. Vi snakket om det første gangen. Komme seg inn i boksen med disse innleggene. Så den via stanga da. Der står jo også Nautnes. Den hadde gått på innsiden, så hadde det ikke vært offside, for hun stod ikke i veien og forstyrret ingenting, selv om hun var i offside-posisjonen der. Det utrolig, man hjelper å si litt pausepratket. Plutselig så det et annet Rosenborg-lag her, som har flere alternativer inne og i nærheten av 16-meteren. En lovende start på andre omgang, må vi si. Ja, vi får virkelig håpe på litt mer action. Det jo fotballunderholdning. Ja, og så gøy det ikke med 0-0. Ja, det viktig poeng, sånn som det står seg nå da, for Rosenborg. Så ser han fordelen der, dommer Sangene. Han blåser etter hvert. Kovar slart ikke å få den med seg fremover. Ja, Rogic fikk seg en smell her også. Synes man det går greit med svenske spissen. Sinterlotter som tar et tidlig initiativ der. Kovac bruker litt tid. Spinnvendingen fra islendingen mot Tennebø. Men upresist. Ja, som varslet også, så ser vi at Vålerenga er litt mer offensiv i defensiv spillet sitt. Så er vi kommet inn. 5-3-2 betyr at de presser med to rene spisser litt mer nå. Så et Rosenborg-lag som kommer til å få litt mer press på seg i frispillingen, det kan jo åpne opp kampen litt mer. Holder litt hender der, Tennebø og Lindberg. Frispark til hjemmelaget. Lindberg igjen. Her Sørum som på løp, men ikke den raskeste. Der kommer Kovac til. Fint forsvarsspill av amerikaneren, som har startet alle kampene etter at hun kom hit. Fra KIF Örebro. I sommer har startet alle 14 kamper, både hjemme og i Europa etter det. Et Vålerenga-lag som ikke kom seg videre til Mesterligaen, ble et nummer eller to for svake mot Real Madrid i kvalifiseringen. Ja, noe som litt sånn underkommunisert også ved dette Vålerenga-seriegullet, jo på en måte at de mistet det som kanskje var i hvert fall toppseriens beste forsvarsspiller, Stine Ballesager Pedersen. Overgang til klubben i USA, og så Andrine Tomter også. Klart at når de mister to av tre bak der, så gjør jo det noe med dynamikken i forsvarsspillet. Men de har jo allikevel klart da, å stå imot og ta dette seriegullet. Det kan bli cuptriumf også da, mot Rosenborg på Ullevål om en uke. Avspark 16-15. Rosenborg kjører litt mer på nå. Sigurd Lottin klarer vel ikke å nå fram til den. Ender opp med et hjørnespark. Får akkurat en tå på den. Vålerengas kaptein. Ser nå at Rosenborg-spillerne har mye høyere utgangsposisjon. De inne i feltet, inne i boksen når disse innleggene kommer. Veldig viktig takling da, islendingen. Vålerenga sin kaptein. For der var det tre Vålerenga-spillere inne i feltet. Sparket fra Andreasen fortsetter å slå dem utover skrudd. Høyt opp. Og så kommer avslutningen der fra Hørte. Og den kan ende opp hvor som helst, men ender opp hos Sævik. Tilbake mot Lindberg. Vil ha en offside der, Kovac. Ikke offside, ikke frispark. Harviken slår ikke inn, og så kommer skuddet som går via en Vålerenga-spiller. Avslutningen fra Sørum, og nok et hjørnespark for Rosenborg.
Ja, det lever litt mer her i kampen nå. Først får vi den til Hørte da, som selvfølgelig på den. Slås mot den høyreiste midtstopperen. Den stoppes på streken, den av Vikkhus. Så var det den andre sjansen der, også fryktelig nære på da, hvor det var en retningsforandring. Tror jeg ikke Tomkins hadde hatt sjans på, men han har gått innenfor stengene. Hørnespark igjen, hardere fra Andreasen denne gangen. Og så går Hørte over ende der. Og så det blåst utover. Ikke helt populært det i Rosenborg-leiren. Hørte og bort og pratet litt med dommeren. Men hun har bestemt seg, og frispark til Vålerenga. Ja, skal vi se her, altså, det jo... Hvem det blåses på her, det da Jøsendal som lager frispark på Kovart, som også faller. Det så typisk da, dommerne velger å blåse utover i de situasjonene der hvor det mye riving og sliting inn i feltet. Sitter lenger inne og blåser straffe der. Gjør det. Da kan man kanskje bare la det gå begge veier, så man ikke ser noe helt 100%. Her kommer Rosenborg ved Andreasen. Finner Minde. Setter i gang Jøsendal. Nå har litt plass å boltre seg på nå. Den skulle komme forbi Thomsen og Sigurd Erdotti der. Og her kan Rosenborg få en gratis mulighet. Nautnes legger den igjen. Her skal Tompkins ut og snappe. Ja da, det litt mer fyr i teltet nå i løpet av de første 8,5 minuttene av andre omgang på Lerkendal, men skåringen har ikke publikum fått ennå. Det var litt forsiktig der Brekken, at hun ikke tar foten til Jøsendal. Da blir det fort straffespark, men var på ball først. Ja, det brukte veldig lang tid på å bestemme seg der Jøsendal. Avbrutt her av Kovac. Andreasen. Vikkhus med en lang tå. Der kommer Minde. Jøsendal vil ha ball igjen. Tusen har vist fram mye bra i dag, Anna Jøsendal. Også må alt stemme med innlegg og innløp. Andreasen til Ness. Han kan skyte og legger videre til Lindberg. Den lur. Og tilbake inn mot Ness. Som matcher opp med en skikkelig forsvarsavslutning. Den går vel utenfor opp. Men Lindberg igjen. Klinner til. Å, se på Tomkins der. Går det på hockeykeeper-manner. Redder med knærne, ser ut som. Bra trøkk nå fra Rosenborg. Og Ness. Den tar Tomkins på vanlig keeper-manner. Jeg var jo inne på denne statistikken til Mali Lillås Ness. Ja, den jo helt absurd nærmest. Da får hun noe muligheten. Så blir det en igjen da, typisk avslutning for Bekken da, som spiller alle kamper, men skårer aldri mål. Så får vi denne hockeyredningen da. Går ikke ned på måte og vrir kneet, låret ned som hun redder. Det jo smart å bli stående da, og bare blokke. Så jo en fin redning det. Veldig fort at keeperen blir stående opp, og at den går mellom beina eller rett rundt beina. Og sklir inn. Det var mulighet her for Vålerenga, som bruker tid. Frisparket ser vel greit ut. Sørum som litt for aggressiv. Nærme ryggen der også. Jeg har vært på banen i samtlige kamper i toppserien siden 2014, Karl-Erik. Og skåret ett mål! Ja, det kom året før! Det utrolig statistikk. Skal vi se om Vålerenga kan gjøre det med målstatistikken her da. Ut fra Hørte. Bankes tilbake igjen. Og her kommer de til avslutning. Vålerenga to ganger. Og så går den rett i armene på Kristensen. Det en god mulighet. De fortsetter å skape sjanser. Vålerenga gjorde det i første gang også. Store muligheter. Den her også stor. Ja, men nå det også Rosenborg som skaper sjanser. Så nå det litt mer underholdende ut på her. Første gang i andre veien da, hvor Vålerenga kommer seg inn i feltet. Brekken som blir stående. Får den litt tett på kroppen. Klarer ikke å få ordentlig kraft bak til denne avslutningen. Det blir jo veldig lett for Kristensen da, når den går midt i målet. Det
er det Savik. Kanskje jeg ikke forbi Joramo der. Med ballen I behold. Opp mot Lindberg. Kommer Kovac tett på. Jeg sitter fortsatt med følelsen at Camilla Lindberg blir liksom litt... Litt offer for posisjonen spiller I Rosenborg. Gjemt litt ute på kanten. Ikke en ren kantspiller. Vil inn I midten. Ha ballen I mellomrommet. Sitte og kombinere. Sigurd Dardotter og Thomsen har med seg Sævik Kvaliteten til Tennebø Her gjør det bra Eilin Tennebø Og så ender det opp med en hjørnespark for bortelaget som også forbereder et par bytter. Nettopp nå skal gjøre noen endringer. Og inn med et par nøkkelspillere som sitter her. Thea Bjelde skal inn. Ja, Selma Pettersen også. Og Vålerenga kjører en innoverskrudd variant. Fra denne siden her kommer inn fra Thomsen dansk landslagsspiller mot Lenne Kristensen dansk landslagsspiller, begge I VM så mister Sigurd Dardotter skal vi se på Rosenborg om de kan benytte seg av den overgangen her da de gjør ikke det, bra jobb av Tveten som meldt ut her nå Sævik som kan utfordre bruker Rogic her det mange Rosenborg-spillere kompakte foran egen 16 meter Holdinga vinner ballen tilbake med brekken før det mister igjen til Lindberg og det en god passning her kommer Rosenborg og det Jøsendal mot Sigurd Dardotter Anna Jøsendal, det en god avslutning stryker stolpen Så nær en Rosenborg-ledelse her rett før det spilt 60 ordinære minutter. Og den stor. Og Jøsendal centimeter unna sitt 9. toppseriemål. Ja, der synes jeg vi ser Anna Jøsendal på sitt beste. Her hun så direkte, så bestemt. Touchen rett fram. Krommen bare nakken. Og gjør alt riktig da. Og så det bare små, små marginer som gjør at den ikke går rett vei. Sett med Rosenborg-øyne. Var toppseriens beste spillere spiller den første halvdel av sesongen blitt litt mer borte I høst det toppseriens toppskårer sammen med Åhjem ute skal vi høre fra Tveten her det vi ser at Torsnes også byttes ut for Selma Pettersen vær så god Fure kan dere med Tveten som står her med høy puls hvordan var det å være der ute? Nei, det var kaldt og godt men nei, tøft alltid tøft å møte Rosenborg men Ja, vi ligger greit I lagblokk som vi skulle trene på I første gang. Selvfølgelig litt kjedelig, men ja, det var kjekt I første 15, nå jeg fikk spille andre gang, så ja. Og de akter toppskorertitelen blir tatt av nå, og EM har skåret, så dere likt nå. Hvordan blir det å følge de siste minuttene der? Åh, syk spennende! Nei, ikke da, altså. Nei, det bra. Det kjekt å se at hun skårer. Hun har vært skadet lenge, så hun fortjener absolutt å få... Ja, og få den titelen der også, så alle rett hos har skått så mange mål med tanke på hvor mange kamper har vært ute. Takk, nå må du gå og følge spenningen her. Herre...
har et herlig humør. Olaug Tveten har hatt en strålende sesong, Vålerengas nummer 10. For å følge den siste halvtimen er av toppserien fra benken. Inn med Bjelde, inn med Pettersen. Hva gjør Vålerenga da sånn formasjonsmessig, Kalle? Har du sett noe til det? Nei, ja, det ikke så store endringer for så vidt. Mulig det blir to litt mer sittende, eller om vi får Thea Bjelde her løpende som en indreløper. Hun er noe litt mer toveisspiller enn det Olaug Tveten er, så litt andre kvaliteter får de inn. Så legger de Kovacs inn i midten av den treeren bak. Ja, og så det, for dette har de gjort veldig bra. Vanser rundt med Vålerenga-spilleren ut på der. Et godt innlegg igjen, men mangler det siste. Innlegget fra Ness. Fyller bra inn i 16-meteren der igjen, og Rosenborg altså. Det skytes fra Minde, som ikke har gjort mål i toppserien denne sesongen. Og det blir det heller ikke ved denne anledningen. Men det nærmer seg. Ja, Jøsten Aall synes jeg har spilt seg veldig opp her nå. Og har jo bestillingen blitt ganske enkel fra Steinar Lein da. Slår masse innlegg, kommer ut på kanten. Nå skal spillerne, nå skal Rosenborg-angriperne være inne ved disse innleggene. Og det er de også. Så er det bare litt tilfeldigheter, litt timing på det siste drille da. Siste posisjoneringen som gjør at Rosenborg-spilleren ikke får hodet på disse innleggene. Men de er nærme nå ofte, Rosenborg. Jøsendal igjen, skal ha mye æren for det. Det er langt utefra. Det er vanskelig å score på det, men det er bra trøkk her fra Rosenborg side. Og her da, bruker lang tid, og så går det via en fot, og så er den i mål fra Emilie Joramo. Og vi ser på jubel her at dette betyr en del for Rosenborg, selv om de ikke kan ta igjen Vålerenga på toppen av tabell. Og for lønn for justeringen her, Steinar Lein. Og Rosenborg, flere spillere i boksen, flere spillere som kan komme til avslutning, og det lykkes de med. Ja, det var en ting som vi snakket om i første gangen. Store forbedringer på det, begge, Camilla Lindberg og Andreasen, og se på den lille flikken med utsida, den smart. Så synes jeg egentlig Joramo bruker litt lang tid, bør avslutte på første der, inn i 16-meteren, men allikevel så klarer hun å finne åpningen. Via riktig nok en Vålerenga-spiller. Ja, hvem går den via her? Jeg tror det er... Ja, hvem var det som stormet ut her da? Det er jo av akademisk betydning. Men som vi har vært inne på da, masse Rosenborg-spillere inne i 16-meteren. Da skaper de såpass trykk. Til slutt så klarer ikke Vålerenga å stå imot. Det er jo ikke ufortjent at Rosenborg tar ledelsen. Da gjør de jo det de selv kan da, for å sikre den andre plassen som gir kvalifisering til Mesterligaen i 2024. Noe som er utrolig viktig. Ellers og kvinner ligger fortsatt under 2-1 for Brann i Bergen. Rosenborg igjen ved Nautnes. Se på Ness som kommer jagende bak. Her på utsiden. Nautnes heddes ut av Kovacs. Men det er flere Rosenborg-spillere nå som står i de riktige posisjonene. Jøsendal har mindre støtte. Så er det en Vålerenga-spiller som er nede på Rosenborgs banehalvdel. Utenfor bildet. Der spilles ballen ut. Og det er Ylin Tennebø. Ikke med hva som skjedde med Tennebø.
tar seg til hodet her. Har hun fått en smell, eller det noe annet? Ja, de kjører en sånn hjernerystelsetest her. Består hun den da? Det får vi håpe. Fortenner vi oss en del. Ja, spørs om vi hadde stått en test der uten hjernerystelse, Kristian. Stå på en fot og ta på nesa. Ja, ikke går galt i hvert fall. Neida, bare tuller. Her kommer Lindberg, som ikke kommer seg forbi. Det gjør Brekken. Ja, på ballen der, mener Sangene. Den er ikke mot Nautnes. Og så er det en Vålerenga-spiller som, ja, jeg tror det var sist på den. Går vel via et Rosenborg-hode også. Og igjen så er det tommel opp fra Nautnes. Har vært et par av dem i løpet av denne kampen. Han mangler skåringen. Den er Emilie Joramo som har sørget for. Og mye viss om og dersom Atte, og så videre, og så videre. Men vinner Rosenborg 3-0 i den kampen her, så kan de tenke. Så ikke bare hadde vært for dette poenget vi ble trukket på grunn av administrativt rot, men det hadde kanskje også blitt en annen kamp. Men de leder i hvert fall. Vi skal høre fra benken. Ja, det som hadde skjedd var at hun hadde fått en albue i siden på hodet, og da er det denne standardtesten som man må bestå i etterkant, men den bestod hun, så da er det igjen 11 mot 11 her ute. Det er sånn det skal være. Det er bra. Og der er Tennebø i aksjon igjen, ser ikke ut til at hun sliter med noen ettervirkninger. Rosenborg, Lindberg, og innlegget er bra mot bakkerste stolpe på Jøsendal, og det er ikke så langt unna at den snyker seg inn faktisk fra nesten død vinkel. Ender opp med et hjørnespark for hjemmelaget. Det har vært en betraktelig mer underholdende andre omgang, Kalle, enn det vi så i første på Lerkendal. Ja, og så kom vi litt for sent inn for å få med oss Andreasen sin herlige flikk da, kombinasjonsspill til Rosenborg er strålende, og så er det Janne Thomsen som følger det løpet. Og klarer å få et ned på. Jeg tror kanskje Tompkins også hadde klart å stoppe den, men igjen skummelt fra Rosenborg. Ja, og hjørnespark har tatt, og dette skal bli nok et hjørnespark det. Den nye ankommende Bjelde. Andreasen bare blir der ute. Fortsett å slå det utoverskudd, Rosenborg. Kommer til avslutning, nesten. Tompkins er ute, rydder foreløpig opp. Det er en Rosenborg-spiller som blir liggende inne foran keeper der. Den er opp igjen. Og her da, her kommer headingen, og så er det 2-0 til Rosenborg. Og vi har vel snakket om henne på dødballer før, Karl-Erik. Sara Hørte, nummer 13. Hun er målfarlig og gjør sitt femte toppseriemål. Og da leder Rosenborg 2-0 over Vålerenga. Ja, vi kan vel si at det har ligget litt i luften. Det har vært nære på egentlig alle cornere. Denne gangen ble ikke den første corneren, eller i innlegget slått mot Hørte. Men når Jøsendal har dratt seg over mot motsatt side etter en corner, så finner hun Hørte på bakre. Og den headingen er jo så kontrollert. I fin bue, når ikke opp Tompkins, har ikke den største rekkevidden, ser vi her, og så tar vi med oss corneren da, som ikke ble noen ting, men nå er det jo ordentlig spennende her med tanke på det vi har snakket om da, den ene poenget. Ja, for nå er de målforskjellmessig likt, men Vålerenga har skåret flere mål denne sesongen, men ett til.
av Rosenborg, så målforskjellen deres bedre, men så ligger det dette poenget bak da. Og så må vi også ta med her at man må jo regne med at Vålerenga hadde framstått på en litt annen måte hvis det var virkelig dette som sto på spill i dag, det var et seriemesterskap. Ja, åpenbart hadde dette blitt en helt annen kamp om spenningen hadde vært der. Men for å ha noen poeng å snakke om her utkampen, Kristian, skal vi ta med oss det? Ja, det litt av jobben vår da, så vi må nesten fortsette med det. Og uansett, en god følelse for Rosenborg-spillerne her å få skåringer mot rivalene fra Oslo. Ja, det klart det det viktigste for Rosenborg her. Få en god opplevelse foran hjemmepublikummet her på Lerkendal. Det bydde opp til fest. Skulle jo blitt høytid. Det har blitt en fest, men den skulle vært enda større. Og klare å levere og få med seg et godt resultat. Og selvtillit, ikke minst, inn mot cupfinalen. Det betyr veldig mye. Jakter sin første titel da, som Rosenborg. Forringeren Trondheim Søren har jo 7 seriemesterskap. Her kommer det nok et bytte etter hvert i det vi ser den situasjonen. Selma Pettersen som for røff og greit frispark. Og da det Janni Thomsen som tilbake nå og spiller sin andre strake kamp fra start som får hvile i siste 20 omtrent. Så inn med Ronny Arnesen. Som har spilt noen kamper denne sesongen. Kommer inn og får sin 6. smak av toppserien i sesongen 2023. Han var 17 år gammel, Arnesen. Han har vist seg fram i tidligere kamper som vi har sendt. Men her Rosenborg som kommer, og Camilla Lindberg. Og det et godt innlegg! Og så det selvmål! Og så det 3-0! Og det Lindberg som siste Rosenborg-spiller på den. Mikaela Kovac, siste i blått! Og da det litt samling i bånd her for Vålerenga, rett og slett. Det var ikke dette de hadde sett for seg, men hun får jo enorme rom her, Lindberg. Ja, men dette gjør nok vondt for Vålerenga, ikke bare Kovac. Men Rosenborg kjører på, og oppskriften lik som de snakket om i pause, som de ikke fikk til i første omgang igjen. Kommer rundt på siden, det typisk Rosenborg, det sånn de var gode tidlig i sesongen også. Bra med spill inn i boksen, bra trøkk, så blir det vanskelig for Vålerenga å stå imot. Må de løpe inn mot eget mål, vitende om at de har flere Rosenborg-spillere jagende rundt seg. Og nå kan de jo virkelig begynne å tenke på disse kampene mot Stabæk, mot Avaldsnes. 2 hjemmekamper, 1-1 i begge to. 1-1 borte mot Hellesø og kvinner i forrige serierunde. Det jo ikke noe dårlig resultat, men de to andre, de kommer til å svi. Med tanke på de poengene som de har kastet bort Rosenborg. For nå det jo foran på målforskjell. Nå har de gått forbi, nå har de pluss 42, Vålerenga pluss 40. Men Vålerenga har skåret 11 mål mer da. Denne sesongen hører jo også med en liten del av historien. Men 3-0 til Rosenborg over Vålerenga. Ut med Minde inn med Brønstad. Her kommer Bjelde som skyter. En herlig forsvarsjobb av Harviken. Her har vi den nyankomne Rosenborg-spilleren som kaster nå rett foran klanens representanter. Som jo ikke får noen stor opplevelse i dag, men det de som seriemestere.
kommer Rosenborg igjen. De har fått blod på tann. Vil ha flere mål. Se på Anna Jøsendal. Og se på Ingebjørg Sigurdardottir. Er fremme med den lange tåa si igjen. Det er ikke første gang i løpet av denne kampen. Men Vålerengas kaptein er ikke happy med denne prestasjonen. Men kanskje greit for Vålerenga for en liten sånn der oppvåkning før cupfinalen, kan jo ristes litt ut av den der seriejubel-euforien. Ja, det er veldig vanskelig å si egentlig, for at det, jeg tror ikke de skulle ønske de skulle valgt, så ville de nok hatt en bedre opplevelse her enn de har fått. Her kan de få en mulighet, men Rosenborg-spillerne er disiplinerte. Gode returløp. Ja, se hvordan de jobber her nå. Jøsendal som tar det løpet mot Vikkhus. Til Sørum. Ness. Eneste som mangler nå at Maldi Ness kom på skåringslista. For når du ser litt da, på en måte, følelsen i lagene, så vil jeg jo anta for Vålerenga sin del, så tror jeg ikke det har så mye å si. De gikk denne kampen med en litt sånn spesiell inngang, litt defensiv tilnærming, skulle øve litt i en lavere formasjon, litt mer stabil defensiv formasjon, men for Rosenborg sin del så tror jeg det betyr ganske mye å få den gode opplevelsen. De har tross alt hatt en tøff periode nå, og det å få løfta den mentale tilstanden i laget, det inn mot en cupfinale, det tror jeg betyr mer enn det er negativt for Vålerenga. Sånn sett kan du si at det er negativt for Vålerenga, at ikke de klarer å forsterke litt den negative trenden Rosenborg har vært inne i. Vi ser at Sara Irene Hørte får et gul kort her. Det er vel kampens første. Den tidligere Kolbotn-spilleren, som i dag spiller sin toppseriekamp nummer 99. Og vente til neste sesong med et lite jubileum. Ja, men jeg tror som å lage med selvtillit ut på her nå, synes jeg. Spiller seg fint ut av trange situasjoner. Har bytt seg fram i andre omgang her foran hjemmepublikum. Her er Brekken. Og Vikkhus for Vålerenga. Lindberg, Nautnes vinker inn i midten utenfor bildet. Stakk på et løp der. Inn i de 10 siste ordinære spilleminuttene. Ja, Rosenborg, de gjør jo det de skulle her da. Det så styggere ut tidligere i kampen, men da har det jo egentlig bare akademisk betydning det som skjer her. For Emma Gode, hun har vært god for LSK Kvinner denne sesongen, og her er hun sterkest inne i feltet, og hender inn 2-2. 10 minutter igjen i Bergen også. Et LSK Kvinnerlag som hadde muligheten til å ta andreplassen, men så lenge Rosenborg gjør jobben. Det så nesten ut som om LSK Kvinner ikke var helt klar over utgangspunktet i den andre kampen, for Gode hun ville ha alle på plass igjen så fort som mulig. Det betyr jo litt å vinne da, selvfølgelig. Men det blir tredjeplass for LSK Kvinner denne sesongen. Hvis ikke Vålerenga varter opp med sesongens comeback. Ja da, og for LSK Kvinner sin del så
selv om de vet resultatet her, så vil jo de gjøre jobben sin, og så har det jo skjedd større under og sykere ting i fotballen, at en kamp har snudd sånn som her. Det kan skje, og det å gi opp i hvert fall, det er jo ikke et tema. Vi ser da, Emma Sterling Gode har hatt en kjempesong, som du sier, Christian, for Elskog Kvinner, en av grunnene til at de har hatt en så god sesong. Så spilte seg inn i skorpa, inn i en halvveis landslagstropp. Litt med der, men var jo hun neste år. Jeg tviler på at hun fortsetter i Elskog Kvinner. Jeg tror kontrakten mener at kontrakten går ut. Ja. Så det jo en spiller som i hvert fall alle i toppserien de klubbene her i hvert fall bør være interessert i. Og her har vi tabellen. Rosenborg ett poeng bak. Bedre målforskjell akkurat nå. Elskog Kvinner med 55 poeng, 3 poeng bak Rosenborg. Selvfølgelig Brann, Stabæk, Lyn, Rød og Åsane, Avaldsnes og Arna Bjørnar. Kommer det også et bytte. Her er det Celine Nergård som skal inn og ut med Emilie Nautnes. Ja, det var nesten. Ja, beklager. Det var mye nesten i første omgang, men hun har også tydelig fått en klar til å ta den instruksen om å være litt mer i skåringsposisjon. Vært nære på, vært i farlige posisjoner, og det er jo viktigste for en spiss da. Å snakke om skåringsposisjoner, innbytte Nergård, var jo virkelig en skåringsposisjon i forrige serierunde på overtid mot LSK Kvinner. Hadde en kjempesjanse som hun brant. Hvis den hadde gått inn, så hadde utgangspunktet før denne serierunden vært helt annerledes. Tror hun har tenkt på denne par ganger i løpet av uka som har gått. Ja, og så må vi bare repetere litt premisser her da, på en måte kampinngangen her til Vålinga og hele kampforløpet her ville jo selvfølgelig vært helt annerledes om Nergård hadde satt den store med sjansen og Rosenborg hadde vunnet, for da hadde jo seier her til Rosenborg vært gull. Ja, det hadde det. Seriegull. Ja. Da hadde jo også Vålinga tilnærmet seg den kampen her på en helt annen måte. Her kan de få pynte litt på resultatet. Her er dødballmulighet for Oslo-laget fra Selma Pettersen. Pettersen her Nergård, med og uten ball. Støtter fram Ness. Ingen Rosenborg spiller inn i boksen akkurat nå. Eget mål. Og så har de kåret dagens spiller her for hjemmelaget, og det går, jeg synes ikke det veldig overraskende, Kalle, til Anna Jøsendal. Nei, den full fortjent. Bedre og bedre, og jeg synes den var god i første gang også, men da var det ikke innløpende der. Fra lagvenninene, det har blitt bedre i andre gang, og da har det også resultert i flere Rosenborg-skåringer. Litt innbytte Monanza her på slutten. Står et par Rosenborg-spillere der nede og venter på å komme inn. Jøsendal har ballen i beina igjen.
en teknisk briljant spiller, Camilla Lindberg. Vi er spent på å se hva som blir posisjonen hennes I dette Rosenborg-laget neste sesong. Lekker, kommer seg forbi. Ja, bra ved Tennebø. Pirka den videre til Sigurd Erdottir. Og står etter her Rosenborg. Har spilt en veldig god andre omgang. Som vi får ta med seg inn I cupfinaleforberedelsene. Finalen Norges mesterskapet på Ullevål stadion. På lørdag 16.15 avspark. På NRK 1. Fin spillvending av Hørte. Brønstad til Jøsendal, som skal ut på løpetur igjen. Klarer ikke å holde ballen I spill ved denne anledningen. Karina Sævik hadde nesten glemt at hun har kommet inn på Kalle, for hun har ikke fått gjort mye ut seg, men det jo også et Vålerenga-lag som har prestert veldig lite inne på Rosenborgs banehalvdel den siste halvtimen. Ja, det har vært tynt. Hadde ikke forventet at Vålerenga skulle løfte seg litt mer og bidra litt mer og vise frem mer sitt offensivt spill I andre omgangen. Men det har det ikke klart, og Rosenborg har hatt full kontroll. Det var noen sjanser her, hadde et par store sjanser I første omgangen, men det var ikke mye mer Vålinga klarte. Det var vel en liten sjanse her I andre omgangen også, men det har vært tynt fra Vålinga I dag. Det jo litt sånn, vært inne på flere ganger. Det vanskelig når du på en måte har en sånn så klar inngang til en kamp hvor man tar hensyn, man planlegger bytter I forkant, det å finne den mentale energien også inn I en sånn kamp og skjønne at det på en måte ligger I bånd, for det toppidrett handler på en måte om at man skal være desperat. Det man, og det har Vålinga vært så lenge I hver kamp. Det har vært så viktige kamper. Men her så tror jeg de rett og slett bare har... De har ikke klart å finne tenningsnivået. Nei, ingen enkel oppgave for Leksrød denne uka. Det har ikke vært mye desperasjon over Vålinga-laget I dag. Vi kjører et par bytter her på slutten. Malin Sunde kom inn for Vålinga. Her kommer Sille Nilsen. Innenfor Rosenborg. Og det gjør også Selma Sol Magnus Dottir. Islendingen. Så blir ikke helt enig I Vålinga hvem som skal ta dette frisparket. Det ender vel opp med Thea Bjelde. Legges til minimum 4 minutter på Lerkendal. Skal de holde nullen her da? Ja, I hvert fall foreløpig. Fin liten revansj det der for Steinar Lein og hans mannskap. Så måtte riste av seg skuffelsen etter å tape seriemesterskapet på målstreken. For en heidundrende anledning det hadde vært. Med kamp på Lerkendal og Vålerenga og seier hadde gitt seriegull I siste seriekamp. Det var sånn det så ut lenge denne sesongen. Den 37. Sesongen av toppserien. Som ender med Vålerenga gull, kanskje 4-0 til Rosenborg. Hvis de kan få denne på mål, så kommer flagget opp. For her har keeper vært langt ute. Da det bare én Vålerenga-spiller bak Anna Jøsendal. Nærmere sitt eget mål. Så det ut som I hvert fall. Ja, Siri Nilsen som... Nei, Siri Nilsen, sier jeg... Celine Nergård som... Fikk den helt riktig. Det var én Vålinga-spiller som var på nedsiden, eller nærmere sitt eget mål. Selv om keeper var på rett oversiden.
det viktig for Rosenborg da, å få denne Europaplassen. Det de gikk glipp av det i fjor, for dem å få det i år. Det, så skal vi si, en av to kuler har Rosenborg og Steinar Lein klart å unngå. Utrolig viktig det for Rosenborg som klubb at de skal spille i Europa neste år. Så det sånn da, så enkel fotballen. Hadde de mistet dette her, de holdt jo på å på en måte gi den plassen til LSK Kvinner. Så litt skummelt ut her også til i første gangen. Ja, jeg gjorde det. Da var det faktisk ute noen minutter her. Det var det. Og hvis man også tenker på den cupfinalen som ikke spilt, og om de hadde tatt sølv der, så utenfor Europa og sølv i cupen, det ville vært krise. Nå har de i hvert fall gjort det viktigste målet for sesongen for Rosenborg som klubb, å få Europa. Og det har de klart. Så det små marginer i fotball. Ja, det det. Virkelig. Men i denne kampen så ender det med en klar seier for Rosenborg. Det sto 0-0 til pause. Det ser ut til å ende 3-0 for Steinar Lein og Rosenborg. Har jo spilt kamper her for Rosenborgs A-lag, herrer Lein, på slutten av 90-tallet. 6 av totalt 11 eliteseriekamper for Lein her på dette gresset. Så det kjenner han godt i det de holder nesten på å forære Rogic en redusering til 3-1. Men sånn skulle det ikke gå. Og kampene rundt omkring i landet i ferd med å runde seg av. Vi skal ha en oppsummering av kampene, resultatene, tabell, hvordan denne sesongen har vært, hva som står igjen som minner for gjengen som i studio. Og så skal vi se fram mot en cupfinale på Ullevål stadion mellom to store lag, to store fotballklubber, Vålerengens idrettsforening og Rosenborg ballklubb. Det lukter det skikkelig cupfinale av. Kanskje vi kan få en reprise, i hvert fall på antall mål. Det en jubelglad Anna Jøsendal som var med på å gi Rosenborg en liten oppreisning her. De vant 3-0 over Vålerenga. Og jeg vil jo tro at Cecilie Andreasen som hisset seg litt ekstra opp over det stikket som kom fra Olaug Tveten her etter forrige runde da gullet var et faktum, synes dette litt ekstra digg. Hvordan skal du oppsummere det her, Karl-Erik? Ja, nå er jeg egentlig mer spent på hva Anna Jøsendal, for jeg tipper hun også får den sjekken på 10 000 vi skal gi til en breddeklubb da, om den blir gitt tilbake til Vålerenga, sånn som ble gjort av Olaug Tveten forrige uke. Men nei da, fullt fortjent seier og fullt fortjent seriegull til Vålerenga, selv om vi kan stå nå og si at vi som at det der som at det, da hadde blitt helt annerledes. Skal vi høre fra Erik, kanskje hvem som faktisk får de pengene? Ja. Jeg står her sammen med Jøsendal. Du får bare komme hit for han, fansen. Gratulerer, hvordan var dette? Nei, fy faen, så deilig. Det liksom, nei, det ikke til å beskrive. Det liksom, det derfor, det dette vi spiller fotball for. Og liksom, når du får oppleve sånne ting som dette, så det bare helt sykt. Ja. Hva det som gjør det så vilt? Nei, det liksom folk som støtter oss hele veien inn. Og det liksom, de rammene her at de får lov å spille på. Nei, og de rammen her at vi får mulighet til å spille på Lerkendal. Beste stadion i Norge, og nei, det bare helt vilt. Og nå blir det Champions League kvalik. Hva betyr det for dere? Nei, det enormt viktig. Vi var jo skikkelig skuffet sist gang mot Lillestrøm, og vi ville liksom opp på hesten igjen, og det synes jeg vi bare viser i dag at vi, ja, vi fortjener den andre plassen, og ja, det er sterkt av oss å ta Vålerenga her i dag. Vi får bare gå videre bort her, Anna. Jeg må bare spørre deg også. Dere ble jo trukket ett poeng på grunn av økonomisk trøbbel. Hadde ikke det vært trukket, så hadde dere stått her som seriemestere. Hva tenker du på rundt det? Nei, det ikke noe vi kan gjøre noe med. Altså, vi visste det på forhånd, og ja, det ikke noe vi kan gjøre noe med, og sånn det. Så det liksom ikke vits å sutre over det. Og så må du få den her til slutt, da. Det står Jøsendal på den. Den din. Det 10 000 kroner til en breddeklubb. Hvem skal få den? Hvem skal få den? Nei, jeg skal gi den til Odda fotballklubb. De fortjener den. Hvem vil du gi den til? Hvem tror du? Nei, de har nok penger for før, så de skal til Odda. Nytt seier. Ja, takk. Sendingen fra Toppserien sponses av